God gutten! Kan jeg få en hundringstidestikk? Nei! Har du kjøpt vin til gamle faen? Ja, det har jeg. Dyr har blitt så alkoholisert. Alkoholiseringen av Norge er noe av det beste som har skjedd med Norge. Jeg liker det. Jeg liker det at dere støter ungdommer som kommer på dritings en gang i helgen. Kvar en ja, dog. Men det blir bare dritings to ganger innimellom. De steite, kara! Hei, ah, Mona! Skal hun liksom komme og bare ta over showet, ja. Greit, så frein du var i den kjoli. I litja, Gari. Det som de kaller meg. Gisle Gari, du, ja da. Gisle Gari var min yngste sønn som døde. Nei. Nei. Nei, æsj. Hvis det kan tales om yngste sønnen min som døde på nytt, så... Blir det lett enda dødsfall i dette huset? Har jeg forklart meg? Nøy nok! Vi snatcher ikke om ho lenger. Ja, har du forklart den? Da er det på tide med festmiddag! Ja.